Halla folkens, Simen eller Ponderen her, og velkommen tilbake til en ny video på kanalen. I dag så det faktisk klart for nok en Storhamar hockeyvideo. Nå har jo hockeysesongen endelig begynt at, og det faktisk Storhamar Oilers i dag. Det jo de to lagene som spådd å krige i toppen, så jeg tror det kan bli en jevn, spennende kamp. Så jeg tenkte det her var en bra kamp å lage video av. Og jeg pleier å lage minst en hockeyvideo i året, så hvorfor ikke kjøre på med en den sesongen her også. Da jeg kommer med i bilen her, sammen med Martin, så har vi mutteren bak her. Så møter vi Mathias og Jonsa på kamp, i hvert fall. Ja, hva tror vi om kampen i dag da? Få håpe på å vinne. Må håpe på seier, jeg har litt trua på seier også, jeg da, men... Jeg har litt sånn mage... Storhamar pleier liksom å ta Oilers i starten. Nå var det jo så vidt de vant den første kampen mot Stjernen Storhamar da. Ja, de må i hvert fall steppe opp gamet sitt, skal de vinne i dag. Det må de absolutt. Men du har trua, du Lillehammer Mutsa, vi må jo nevne deg i hver video også, at Lillehammer Mutsa er klar, du. Men jeg lurer på en ting, Martin. Ja. Hva er det du har for noe som bakgrunnsbilde på telefonen din, du? Finns det noe annet enn å ha Mutsa på? Se der. Fra Subbatonet til Mutsa når du hadde hot tub stream. Mutsa og Amarant i samme båt, altså. Det vakkert. Jeg tror dette bringer Storhamar lykke, altså dette bildet der, Mutsa. Satser på det. Nå det 20 minutter til kampstart her, og som alltid så må vi gjette tilskurantall. Hva tror vi om det 20 minutter før da? Det kommer jo flere enn dette her, men jeg tipper 4000 i dag, for det var 3100 sist. Jeg tror det var 2008 i dag. Under, mindre enn sist? Mindre enn sist. Hva tipper du? Nei, nå ser det ganske dårlig ut, men jeg håper det nærmer seg 3000 i hvert fall. Jeg tipper 4000, ja, så det blir 800 mer enn sist, tror jeg, altså. Hun kommer rett før det starter, vet du. Det vel ny intro i dag, da, for så vidt. Så det blir spennende å se på den. Det presentasjon til ny intro, alt er like moro, da. Der kampen i gang, da. Storhamar vant første faceoff. Powerplay til Storhamar her. Her går med en mann ned. Det kan fort bli mål. Storhamar har spilt bra hittil, altså, synes jeg. Nå får vi litt fart på det, da. Det gikk pøkken ut til. Det gikk som det gikk bra, jeg så ikke helt gikk igjen. Det har vært det dessverre ikke powerplay-mål den gangen her, altså. Møller legger til Martinsen. Skriver pøkken plutselig motsatt vei igjen. Martinsen får den her, han. Og så, oi, en dommer som har fått seg en smell. Man fikk en kølle der, ja, når spilleren snudde seg. Og han trenger legehjelp. Her det bare å håpe at alt har gått bra, at det en smell, og ikke noe mer enn det. De tar benytter muligheten til å ta en liten pause. Det var tics om første perioden. Det har skjedd mye, men ikke blitt noe resultat enda. Nei, jeg synes jo Storhamar, det jevnspilt i lag, men jeg synes Storhamar har spilt bedre, altså. En Oilers hittil. Det jo fortsatt 0-0, det bare for å ha nevnt det, ikke noe mål enda. Men Storhamar har vært nærmere enn Oilers, synes jeg, på skåret. Men det skjedde noe annet rart, som jeg tror jeg aldri har opplevd på de årene jeg har sett hockey, og det var at dommeren ble skadet, og så spiller de med tre dommere. Fikk hullet i ansiktet. Så jeg håper det går bra med han dommeren, da. Vi får håpe det, at den ikke... Det ble ordentlig skade. Håper det bare en liten... Kommer han på hvem sitt lag han dømmer best for, det? Jo, men det jo rart at de spiller med tre dommere. Det liksom en dommer mindre som følger med ut på her, da. Solheim runder mål. Rune Sveen, en tøff takling.
Karin Henriksen får den I skøytene, Solheim snapper den opp. Oi, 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 Samuel Solheim, der kan kvelden være over. Ja, det kan den. Tangen Henriksen som får en smell I ryggen og blir liggende. Var det noe lignende takling fra Brynesveen like før, men den var ikke like hard, tror jeg. Ja, der bruker han mer I større grad kølla også for så vidt. Men den der soleklar. Han ser 78 hele veien når han går inn der, Solheim. Han blir svært overrasket. Hvis ikke det der blir mer enn 2 minutter. Dommeren inne og ser på video her. Var en, jeg synes det så ut som takling mot du, ja. Så jeg redd det blir 5 minutter nå overtall for Oilers. Jeg synes det så stygg ut det, men nå har jeg jo ikke sett TV-bilden på videoen her. Jeg ser det jo live, så det ikke like lett å se. Men dommeren inne og ser, jeg redd Oilers får en mann mer I 5 minutter nå, altså. Hør hva de sier her. Bowling, ikke noe mer. Jeg tror ikke det ble 5 minutter. Nei. Faen, det ble 5 minutter. Faen nå. Nå blir det vanskelig, det her matchavgjørende, altså. Nå tror jeg det blir hardt her. Faen nå. Trettenes får lykke med seg pucken. Han setter Jakob Berglund. Fart andre veien. Stemningen stiger I CCA. Fy! Og Berglund viser gamle mestertakter. Storhamar leder 1-0 I CCA. Fy! Oilers drar på seg en utvisning under 5 minutter, kanskje. Og så setter Berglund I mål. Da det ta meg 1-0 til Storhamar. Deilig! Hei, Storhamar! Den deilig. Deilig at Oilers drar på seg utvisning her, altså. Der hadde det mulighet til å være 5 minutter med en mann med. Andre periode ferdig, og nå leder jo Storhamar 1-0, da. Men det for tidlig? Jeg synes egentlig det har vært mye marginer og flaks, men litt flaks. Ja, ja, litt flaks kan ha jeg også. Jeg synes det var skrevet også. Jeg synes Oilers hadde vært hakket bære I andre periode, så jeg synes Storhamar hadde første perioden, så synes jeg Oilers egentlig hadde andre perioden, men Storhamar fikk målet da. Og det har jo vært veldig mye utvisninger. Hele kampen egentlig vært preget av utvisninger, da. Men det en eller powerplay-kamp, får jeg si. De som vil klare å utnytte powerplay, de vinner, tror jeg. Men en periode igjen, og Storhamar leder I hvert fall. Mot Oilers. Det bra, det. Her ser vi da forresten drømmejobben av Martin, da. Jeg vet ikke, du begynte jo å være med på hockeykamp første gang I fjor. Og da var det mye snakk om den der ismaskinen der, altså. Jeg kjøpte til meg litt av ismaskinen I julegave, og den var liten. På eBay fant jeg den. Men dette kunne Martin altså tenkt å jobbe med, så hvis det noen som ser på som driver sånn ismaskinfirma, så ja, Martin melder seg han, altså. Det drømmen, det. Dette drømmen. Jeg tippet 4000, og du tippet 3000, var det ikke det? Så det ganske midt I mellom dem, men det ikke min favor. Så jeg var nærmest. Storhamar! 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 En litt farlig. Pappalardo. Ja, klar å lure den til Brynisveen som skårer! Markus Brynisveen! Legger på til 2-0. Og drømmen han lever på Hamar, den blir bare bedre og bedre. Deilig! Tydelig mål nå, da det 2-0, og så det 8 minutter igjen. Da det ikke alt for lenge til Oilers skåret med keeper, og da kan det fort bli et åpent mål der også. Jeg vet at jeg I fare for å jinxe det nå, men det hadde vært jævlig moro om Gran klarer å skjøtte alt, altså. Han klarer å holde 0.
Storhamar! Hei, Storhamar! Der ble det 2-0 seier, altså. Deilig! Nydelig å vinne 2-0 mot Oilers, altså. Nå det vel utdeling av banens beste da. Jeg regner med Trym Gran på den for Storhamar. Noe annet ville vært klart, synes jeg. Skal du få den I dag? Hei! Stavanger Oilers beste spiller nummer 8, Martin Gran. Martin Gran som fikk den for Stavanger, det jo gammel Storhamar-gutt da. Det jo vanskelig å velge banens beste når ingen skårer på, på en måte. Storhamars beste spiller, nummer 12, Jakob Berglund! Berglund fikk den da. Ja jo, men det greit da. Berglund fikk jo pent mål han, men han har jo hatt en bra kamp også, men Trym Gran som holder null mot Oilers. Alle gutta! Alle gutta! Alle gutta! Alle gutta! Det er dobbelt runde I dag. Det nydelig det. Deilig. Ja, hva synes vi om kampen? Vi må vel si oss fornøyde med dette. Jævlig bra å vinne. Ja, jøss og navn. Ja, altså en seier mot Oilers kjempebra uansett. De vant jo både serien og bøtta I fjor, da liksom favorittlag uansett. Så en seier bra, men det å score 2 mål og I tillegg holde nullen, Så en ekstra litt sånn hyllest til Trym Gran der. Nå fikk ikke han banen beste, så det var litt rart det, men... Berglund hadde bra match han, altså. Ja, ja, absolutt. Det ikke det jeg mener, men han fikk beste forrige kamp. Ja, han spilte jo bedre nå enn forrige kamp. Han spilte mye bedre nå enn forrige kamp, så jeg skjønner ikke helt det som styrer meg da. Men vi I hvert fall fornøyd, og så får dere legge til en like da, hvis dere vil ha mer hockeyvideoer. Da tror jeg neste hockeyvideo blir nok ikke før slutspillet I april, tenker jeg. Det blir en sånn finalevideo da også, og da får vi håpe at den går litt annerledes enn forrige finalevideo gjorde. Vi får bare håpe at denne gangen, I finalen. Denne gangen så blir det vel finalevideo med gull, får vi håpe. Nei, men tusen takk for at dere så på videoen, folkens. Legg gjerne en like. Vi, da det, ass!